President, noe av det første ministeren gjorde når han tiltrådte, var å fremme en hastelov om der ministeren får muligheten til å dispensere fra kravene i privatskoleloven. Historien kjenner vi. Alle skolene som Kristin Clemet godkjente etter stortingsvalget i 2005, og som var startet opp, har blitt tatt for svindel. Og i 2012 så ble Akademiskolene og Bergen private gymnas tatt for 12,7 millioner kroner i svindel, og det er nok flere saker som ligger under dyna der. Når da ministeren ønsker å legge opp til å haste flere privatskoler gjennom, flere kommersielle aktører allerede nå før sommer, og at vi skal behandle en ny sak over nyttår, har ministeren gjort seg noen tanker omkring hvordan man skal klare å hindre at dette skal føre til ulovlig utbytte? Og har han hatt noen tanker om hvilken type organisering og kontroll dette her skal ha? President, jeg er litt uenig i et av premissene for spørsmålene, og det er at vi har foreslått at man skal hastebehandle privatskolesøknader. Det har vi ikke foreslått. Saksbehandlingen, hvis da Stortinget vedtar den dispensasjonsordningen som vi har foreslått frem til ny privatskolelov kommer, så vil saksbehandlingen være like grundig og like skikkelig som i alle andre saker, altså som under dagens lov, som er da den rødgrønne privatskoleloven. Så det er ikke snakk om at her skal man ikke kutte noen svinger eller hastebehandle på noe som helst måte. Og så mener jeg at det er, jeg er også uenig i beskrivelsen, altså den veldig fargerike beskrivelsen at alle er tatt for svindel. Det er nok ikke riktig. Men generelt, altså her er det også mulig at det kommer en klage, men generelt så er det jo viktig å si at det er sånn at man skal følge regelverket, og hvis man ikke følger regelverket, så kommer det sanksjoner. Og nettopp det at man har gode kontroller, det er noe denne regjeringen er opptatt av og kommer til å videreføre.